En typisk postmodernist, han henter inspirasjon, ideer og særtrekk fra tidligere epoker. Dette gjør han gjerne for å skape sin egen stil og sitt eget uttrykk. For i postmodernisme så er alt greit, og du kan gjøre alt du vil. Du kan være den du er, og du kan være helt annet, og det er helt greit. Ta en kikk på dette, dere. Heisan! Velkommen til Mann møter menn, programmet der mann møter menn. I dag skal jeg møte renessansemann som løfter ovner. Hei, renessansemann. God dag, du. Ja, hvorfor klær du deg som renessansemann? Nei, jeg har egentlig bare en fascinasjon for å kle meg ut fra klesstiler ut fra eldre epoker. Ja, det, ja, ja. Ja, men det er fett, det, altså. Yes. Ja, du var jo med oss forrige uke som istidmann. Ja, det skal være kanskje noen av dere. Ja, hvorfor løfter du ovner egentlig? Nei, det er egentlig bare jævla greie å løfte. Ja, det er det jo for så vidt. Ja, det var Mann møter menn. Vel møtt neste år. Da har vi med oss futurismemann. I postmodernismen så ble det vanlig at folk kan litt om alt. Litt om historiske hendelser og diverse. Altså, folk har litt kunnskap om veldig mye. Og derfor ble det veldig lett å lage med parodi. Filmer og skuespill med parodiform. Der de da gikk ut ifra at folk kjenner til det aktuelle temaet, eller den historiske hendelsen. For å såre gjerne av denne situasjonen. Ja. Jævlig!